det er onsdag i dag, og vi har nå befinner oss på Naturhistorisk museum. Det er sjukt, nå skal vi inn i en sånn boble. Klokka er 10. Nå blir det ganske gøy i dag. Vi skal på et museum til. Så jeg vet ikke om jeg filmer, men vi skal gjøre det beste. Jeg sa det ikke i videoen, men rett etter Naturhistorisk museum, så gikk vi videre til et museum som bare var få meter unna. Jeg koppet en bukse nå. Mannen rygget inn. Og nå er jeg på vei hjem. Jeg filmet litt lite i dag, men vi har bare vært på to museer, så det har ikke vært sånn gøy å filme på en måte. Men jeg får kjøpt litt, og så i morgen tror jeg det blir en ganske spennende dag, fordi jeg skal tilbake på butikk, og tror jeg skal kjøpe noe fotballdrakte. Og så bak her nå, så går gjengen. Jeg skal tilbake på hotellrommet nå, chille. Se på fotballkamp, Frankrike mot Frankrike mot jeg husker ikke hva det var, men vi skal få se den. Så skal vi hjem, se Frankrike mot Australia. Og bare chill egentlig. Så nå er en ny dag her i London, og i dag så pøser jeg det. Men vi skal i hvert fall ut på en sånn marked, forske litt her i nærområdet, og så blir det vel shopping i dag også. Hey you, don't watch that, watch this. This is the heavy, heavy monster sound. The nuttiest sound around. So if you're coming up the street, and you're beginning to feel the heat, well listen, buster, you better start to move your feet to the rockinest, rock steady beat of madness. Så vi smiler nå, men jeg glemte å filme maten, for det var så godt. Right. Men jeg hadde dette her. Bro, vi spiste middag klokka 12. Klokka 12. Ja, men klokka er 1:30 nå, og vi skal... Yes. Vi skal få klær nå, og så får vi se. Og så skal vi shoppe litt etter det. Ja, enig. Ja. Så nå har vi gått tilbake på hotellrommet her, og jeg har da kjøpt noen. Fy søren. Se da, så vi kommer tilbake nå, og jeg røyk på en pakkedeal. Jeg var da borte på Oxford Street, og så bare gikk jeg. Så var jeg på Oxford Street, så jeg den butikken her. Tenkte jeg skal gå inn, tenkte jeg å kjøpe sko, altså, men jeg røyk på en pakkedeal, altså. Det er litt sånn goofy furry. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Nå er klokka 11:45, og vi bare chiller på rommet. Jeg har bursdag om et kvarter. Så det blir sjukt fett. Jeg blir 16 av, hvis dere ikke vet det.
Mange av dere tror sikkert det er en løgn, det tror jeg også. Jeg tror livet mitt er en løgn egentlig, men... Blir i hvert fall... Blir i hvert fall kvarter om et 16. Nei, 16 om et kvarter. Så det blir fett. Skal feire med litt Nike og Koda. Og så får vi se hva morgendagen bringer. I love your haters out there.